Hei! I dag skal vi sende en e-post til arbeidsgiver og søke på jobb. Vi skal sende en jobbsøknad. Så vi begynner med å klikke på ikonet her oppe og velger e-post, Gmail. Så vi ser at her ligger e-posten som vi sendte i forrige mail. Jeg ønsker møte, så vi ser at den har kommet inn her. Men nå skal vi sende en ny e-post, og vi må klikke igjen på skriv ny. Og etterpå så begynner vi med å skrive e-postadresse her. Det står til, så jeg klikker her. Og skriver e-postadresse. Så denne e-postadressen er som forrige gang. 1, 2, 3, 4, 5. Og alfakrøll. johannes.no. Og når du er ferdig, så kan du trykke enter. Så skal vi skrive emne. Emne er overskrift. Så jeg trykker emne der, og så skriver vi emne her er, vi skal sende e-post om jobbsøknad, og da bruker vi ordet jobbsøknad som emne. Og så klikker jeg her for å skrive e-post. Så skriver jeg hei. Og vi skal sende e-post til arbeidsgiver, og jeg vet at han heter for eksempel Jørn. På noen dialekter så sier vi Jørn eller Jørn, men på min dialekt så heter det Jørn. Det er et navn, sånn. Og så trykker jeg enter to ganger, så jeg får litt luft. Og nå skal vi skrive e-posten. Jeg skriver «Jeg søker på jobb som butikkmedarbeider». Butikkmedarbeider er en som jobber i butikken og hjelper til. Han jobber i butikk. Butikk med arbeider. Og så skriver jeg punktum og enter to ganger. 1, 2. Så vi får litt luft igjen. Og så kan jeg for eksempel skrive i jobbsøknaden, så skriver jeg «Jeg er 32 år, komma, gift, og har 3 barn». Jeg er 32 år, gift og har 3 barn. Vi har bodd i Stavanger. Så i Stavanger så ser du at jeg har skrevet stor bokstav, stor S. Det er viktig. Vi har bodd i Stavanger i 5 år. Og jeg snakker ganske bra norsk. Det går for eksempel an å skrive. Så dette er en kort tekst, en kort jobbsøknad. Så du kan også sende CV og skrive litt mer, men dette er et kort eksempel på hvordan du kan skrive en liten jobbsøknad. Så trykker jeg enter to ganger, og så skal vi avslutte med stor M og VH, MVH. Det betyr med vennlig hilsen, og så trykker jeg enter igjen og skriver Alexander. Og du kan skrive ditt navn her.
Da ska vi bara trycka på send och den finner vi här nere. Trycker på send. Och som sist så kan vi se här uppe e-posten är sent. Så då vet vi att den jobbsöknaden, den är sent.